Herren rår over bonden og fyrsten over sin stat. Og paven rår i kirken og jorda den flat. Og Gud rår over alle ting, i himmelen har han bo. Og Gud han allmektig, men faen ikke god. Og bonden han tjener Herren og dyrker Herrens jord. Og Herren han driver forretninger og Herren han driver hor. For Herren eier bonden og han eier bondens liv. Han lå med hans kone på bryllupsnatt og truet dem begge med kniv. Og voldtok hans vesle datter en natt det var bitende kaldt. For over dem sto en domstol som ga Herren lov til alt. Og øverst satt en pave som veide hver sjel mot gull. Og solgte ferske avlatsbrev, så kista hans ble full. Og paven dreit og åt og drakk og fløt i sitt eget fett. I Tyskland lurte en munk på om paven hadde rett. Han hette Martin Luther, og hans program og bud var tvil litt mer på paven og tro litt mer på Gud. Og Luther slo opp tesene på Wittenberg kirkedør. Men at paven var et snyltedyr, det ante nok folk fra før. Men så oversatte han Bibelen, da begynte de å forstå at hvis Jesus hadde levd i dag, så ville han gjort opprør nå. Og den stakkars sultne bonde, forpint og desperat, med Bibel i hånd tok han til sverd mot fyrste og mot stat. Han sloss for sin vesle datter, for et menneskeverdig liv. Imot selve middelalderen dro bonden sin siste kniv. Soldater, jeg Martin Luther snakker til dere om de bønnene som nå gjør opprør. Man skal sønderslå dem, kvele og stikke dem, liksom man slår ihjel en gal hund. Derfor, mine herrer, stikk, slå og kvel, og tar du der av din død, så kan det deg ikke time salere død. Og bønnene ble slått ned og drept hver opprørsmann. Herr Luther fra Tyskland var en mangesidig mann. Han snakket titt med djevelen når han i sengen lå. Og det Martin Luther vår kirke bygger på. Og Herren rår over bonden og fyrsten over sin stat. Og heksene blir brent opp og jorda den flat. Men Gud som fra sitt høye bo skur vår nød og prakt. Hvis han så forbanna god, har han faen ingen makt.